I forrige video lærte du det grunnleggende om logos. Du fikk se at logos egentlig bare betyr argumentasjon. Det er rett og slett alt man sier for å få noe til å virke fornuftig. Et eksempel på et fornuftig argument kan for eksempel være: det er meldt regn, så du bør ta med paraply. Du er enig at dette virker fornuftig, ikke sant? Det du kanskje ikke tenker over, er at dette aldri hadde virket fornuftig om ikke du og jeg var enige i ting som for eksempel 1. Værmeldinger pleier å være riktige. 2. Det er ubehagelig å bli våt av regnet. 3. Paraply beskytter oss fra å bli våte i regn, og så videre. Hvis du ikke er enig i disse tingene, så virker heller ikke argumentet fornuftig. Alle de tingene der kaller vi for premisser. Altså, for at dette skal gi mening, så må du være enig i dette. Vi trenger ikke å fortelle om alle premissene. Det man gjør er at man tenker at den man snakker med bare godtar dem. Noen ganger så dropper man til og med konklusjonen. Altså, i riktig kontekst så holder det faktisk for meg å si «det er meldt regn». Bare det. Og du skjønner at det jeg mener er at du skal ta med paraply. Og så tenk deg en reklame da, der man skryter av et produkt. Hvis noen sier at «denne løpeskoen veier bare 260 gram», da skjønner du hva de vil, ikke sant? I moderne reklame så er det faktisk veldig sjelden at vi hører «løp og kjøp». Det er faktisk en klisjé. Men nå sitter du kanskje og lurer på hvordan du skal bruke dette på skolen, ikke sant? Ok, fordi i retoriske analyser så skal du vurdere om argumentene er effektive. Og det er her du får bruk for dette med premisser. For når et argument ikke fungerer i en gitt kontekst, da, så er det ofte premissene bak argumentet du bør se nærmere på. Og vi skal se på dette argumentet. Etter at fraværsgrensa ble innført, gikk det totale fraværet ned 40%. Nå er det flere elever som gjennomfører videregående skole. Derfor bør vi beholde fraværsgrensa. Og dette argumentet, det viser jo til fakta, ikke sant? Det er det som gjør at det virker sannsynlig. Men kan alle si seg enige i dette argumentet? Altså, ungdommer som selv går på skolen, de er faktisk antageligvis ikke enige i det her. Og grunnen til det er at de ikke aksepterer premissene bak argumentet. For bak dette argumentet så ligger det kanskje et premiss om at det å gjennomføre skolen er det viktigste i livet til ungdom. Og når mange ungdom ikke lar seg overbevise av dette argumentet, så er det kanskje fordi de ikke aksepterer dette premisset. De mener kanskje at fraværsgrensa går utover ungdommers psykiske helse, og at det er enda viktigere enn det å fullføre skolen. Det er derfor vi alltid må tenke på hvem argumentene retter seg mot, før vi vurderer om argumentene fungerer godt eller ikke. Ok, kjapp oppsummering. Bak alle argumenter så finner du en haug med premisser. Og når du skal vurdere om argumenter funker eller ikke, så ligger begrunnelsen ofte i disse premissene. Når et argument ikke funker, så er det kanskje fordi mottakeren ikke er enig i premissene bak argumentet. Hvis du vil bli god til å se dette, så bør du være bevisst på det sånn i det daglige, ikke bare på skolen. Prøv å fange opp argumentasjonen rundt deg sånn i hverdagen, og reflekter litt rundt premissene bak. Og blir du flink til å sette ord på det der, så vil du merke at det blir mye lettere på skolen også. Men sjekk gjerne ut denne filmen også. For du må huske på at appellformene alltid sklir inn i hverandre. Det er sjelden sånn at man overbevises gjennom bare den ene eller bare den andre appellformen. Så for å kunne levere gode analyser, så må du mestre alle tre.